den største ære og glede av å erklære aktivitetsparken for åpnet! Jeg synes dette utrolig fantastisk. Vanvittig mye dugnad som lagt ned. Kommer til å være til stor glede for barn og unge i bygda. Også for voksne. Kanskje den aller kuleste skolegården i hele Norge. Jeg tror vi trenger både anlegg for organisert trening, men vi trenger også anlegg som dette for egenorganisert trening, hvor barn bare kan komme og møte kameratene sine, henge med hverandre, sykle, sparkesykle, skate. Det gir jo veldig mye mer til barndommen. Det må vi fortsette å legge til rette for. Ganske kjapt 1.250.000 og at vi kunne søke om Kulturdepartementets frie midler på 2,5 millioner og i tillegg skulle velforeningen gjøre en dugnad på 1.250.000. Videre søkte vi hadde hjelp av Tverga for å få en best mulig søknad mot Kulturdepartementet. Det var til veldig stor hjelp og anbefales helt klart å bruke. Vi har hatt veldig fokus på å integrere eller inkludere flest mulig av bedriftene i området. Ikke med penger, men med hjelp av tjenester, og hatt en vanvittig dugnadsinnsats. Så dugnadsinnsatsen i parken her har en verdi av ca. 4,5 millioner, og vi har klart å få en park til en verdi av mellom 8,5 og 9 millioner kroner. Vi har fokus på inkludering. Vi vil at alle skal bruke det, uansett om vi kjører scoot, skate, sykkel. Og vi har også amfiscene, vi har leikebar også for barn, vi har treningsområder. Vi ønsker å utvikle området enda mer i fremtiden.